Hei, velkommen til Nettfonds TV og en ny gjennomgang av resultatene for Nettfonds Extra. Vi begynner med at i august så var det en litt ny tøff måned for oss. Vi falt 2,9%. Det var nesten 3% svakere enn Oslo Børs. Hovedgrunnen til det er at en del av våre favorittaksjer, blant annet Norwegian og Laks-aksjene, de falt markert i perioden. Når det er sagt, så er det viktig å presisere at disse Laks-aksjene og Norwegian de korrelerer ikke veldig mye med Oslo Børs, så vi forventer at Nettfonds Extra, eller vår portefølje, gjør det litt annerledes enn Oslo Børs i de kommende månedene. Ellers kan vi rapportere om at Algeta startet, det var de av aksjene som gjorde det aller best for oss. Hvis vi ser de siste 12 måneder, så har Nettfonds Extra gått 18,3%. Dette er litt over 5% bedre enn Oslo Børs. Fremdeles er det sånn at han ligger ved et lite hestehode foran Oslo Børs eller vår referanseindeks. Vi kan heller ikke melde om noen endringer i porteføljen den siste måneden. Hvis vi ser på den internasjonale økonomien og de tre hovedpunktene som vi har merket oss ut, så er det at makrotallene for USA, de har fortsatt å vise bedring. Det betyr at den amerikanske sentralbanken snart kan begynne å trappe ned den siste stimulansepakken, altså Q3. Det kan skje allerede i september. Så det er i utgangspunktet langsiktig godt nytt for aksjemarkedene. På kort sikt derimot så har vi jo sett i siste tida at en del investorer er usikre på hva det vil ha å si for økonomien fremover når en nedtrapping eventuelt igangsettes. Men vi tror med stor sannsynlighet at Q3 vil begynne å trappes ned allerede i september måned. I tillegg så har vi sett at makrotallene for Kina i august de har vært relativt gode, altså det er bedre enn markedet forventet. Nå har det vært sånn at kinesisk økonomi har svekket seg i flere måneder på rad. Men en del har vært usikre på om dette skal få større konsekvenser for veksttakten i Kina. Men alt ligger nå til rette for at veksten har stabilisert seg i Kina. I alle fall viser de siste makrotallene i august nettopp det. I tillegg i slutten av august så dukket det opp et geopolitisk problem. Altså det vil si Syria. Situasjonen i Syria den har blitt mer anspent enn på lenge. Hovedgrunnen til det er jo at Assad-regimet har valgt å bruke kjemiske våpen i kampen om makten av landet. Dette her er klart at noe ikke det internasjonale samfunnet kan finne seg i. Så det har både vært spekulert i om USA skal gå til angrep på Syria for å demme opp for lignende hendelser i fremtiden. Men akkurat i dag så ser det ut som at det kan bli en diplomatisk løsning. Men uansett, situasjonen i Syria den har vært med å prege resultatene i aksjemarkedet i august. Og hovedgrunnen til det er jo at økt geopolitisk usikkerhet det leder ofte til økt oljepris, som igjen ikke er veldig gunstig for aksjemarkedene totalt sett. Hvis vi går litt mer i dybden på porteføljen, så tar vi de slavisk gjennom de punktene som vi normalt går gjennom måned for måned, og da ser vi på risikoprofilen. Vi har ikke gjort noen endring i porteføljen i august. Det hadde vi heller ikke lansert, så risikoprofilen er mer eller mindre lik den vi så i forrige måned. Det betyr at vi har en samlet risikoprofil som ligger litt under den for markedet. I alle fall viser en historisk risikoprofilen i porteføljen at vi ligger under markedet, eller Oslo Børs da. Den kvartalsvise avkastningen, vi har påpekt tidligere at vi har flere gode kvartaler på rad, altså kvartaler med positiv avkastning. Nå er det jo sånn at vi er gått inn i Q3. Nå er det jo sånn at en del av våre favorittaksjer har falt en god del, både i juli måned og i august måned. Derfor så har vi fått en liten trøkk i Q3, så vi er foreløpig ned. Så vi legger litt i forhold til aksjemarkedet, spesielt i Q3. Hvis vi ser på den løpende avkastningen, så ser på hvordan vi har prestert fra starten, så er det sånn at vi har gitt en absolutt avkastning på rundt 80% fra begynnelsen av 2008, mens Oslo Børs, som vi måler oss mot, har gått marginalt i pluss, eller gått i pluss med rett over 8%.
Hvis vi deler det opp på årsnivå, så har vi prestert ca. 10% eller mellom 10 og 12% bedre enn Oslo Børs i snitt hvert år. Av de største bidragsyterne så det jo fremdeles sånn at Norwegian, som vi tok inn i fjor sommer, den har vært med og bidratt mest til vår absolutte avkastning. Og vi ser at de siste 12 måneder så har den gitt litt over 11%, står for litt over 11% av avkastningen av nettfondsekstra. På motsatt side enn av skalaen så ser vi at EMGS og Det Norske og Statoil, altså de oljeaksjene våre, de har vært en negativ bidragsyter for nettfondsekstra de siste 12 månedene. Nå det jo sånn at i februar så tok vi ut en del av disse mest risikofulle oljecasene våre, spesielt det som gikk på oljeservice, fordi at vi har ikke like god tro på oljeservice de neste 2 årene som vi har hatt tidligere. Så det jo sånn at vi forventer at disse oljeselskapene vil ikke være så negative for oss i de kommende månedene. Hvis vi fordeler dette på avkastninger opp på sektornivå eller på industrinivå, så det jo sånn at det industri og helse som har gjort det best for oss. Helsesektoren vår, vi en veldig spisset portefølje, så av helsesektoren så det i utgangspunktet bare en aksje, og det Algeta. Algeta har gjort det meget bra i 2013, hvor de har fått igjennom og blitt godkjent for å selge sin prostata- eller kreftmedisin i USA, og allerede har begynt å selge sine første medisiner. Så Algeta en aksje som vi har stor tro på fremover, selv om den har gått mye til nå i år. Ellers det jo det at i industrisektoren, der ligger vår Norwegian-aksje, som har prestert veldig godt siden vi tok den inn i porteføljen, eller inn i vårt investeringsunivers, på rett under 100 kroner. Aksjen står i dag rundt 230. På den negative siden så det ikke overraskende at energi har bidratt til mindre avkastning eller til negativ avkastning i porteføljen de siste 12 månedene. Nå det jo sånn at vi har ikke gjort noen endring i porteføljen, som vi sa innledningsvis. Vi har heller ikke gjort noen endringer i langtidsestimatene på selskapene våre. Vi jobber for øyeblikket med en ny oppdatering som vi vil snakke på de enkelte selskapene, som vi vil ta for oss i neste sending, altså i oktober måned. Men det sånn at i vår portefølje så det egentlig laksaksjene vi har mest tro på, i hop med Norwegian. Og dette tror vi skal kunne, denne porteføljen tror vi skal kunne gjøre at vi leverer bedre avkastning de neste 12 månedene i forhold til Oslo Børs. Det ene det at lakseselskapene de har opplevd gode markeder for tida, og vi ser for oss at det kan bli god utbytte de neste 12 månedene. Og i tillegg så det at Norwegian-caset vårt, selv om aksjen har falt de siste 2 månedene også betydelig, så det sånn at det ingenting som vi har sett av nyheter som kom til siste tida, som endrer premissene for vår analyse. Så vi gleder oss fremdeles til å se hva Norwegian og lakseaksjene kan prestere for oss de neste 12 månedene nå. Ja, da vil jeg bare takke for denne gangen og ønske på gjensyn i neste måned.